Kjell Sverre Hansen-Vold, takk for at du har tatt deg tid til å snakke med oss i dag. Hvordan, nå er jo sesongen over. Er det godt å bli ferdig med en lang sesong? Men man blir alltid litt utladet etter en sesong. Det gjør man. Og det er litt ærlig på en måte når november kommer, og så er det desember, hvor vi har helt fri fra treninger sånn felles. Nå i november så holder vi jo fortsatt litt i gang. Men for oss trenerne, og særlig meg egentlig, så handler det jo veldig mye om planlegging og sørge for at spillere kommer på kontrakter igjen, og sørge for å kanskje sprite opp laget med en ny eller to spillere. Og planlegging rundt sesongen i forhold til hvordan vi skal greie å bli bedre. Og også litt bidrag med forhold til økonomi om hvordan vi kan skaffe litt mindre. Ja, for selv om siste spark på ballen er foretatt så for sesongen, så er de jo ikke ferdig. Nei, absolutt ikke. Og nå for eksempel så trener vi mandag og onsdag fotball og holder det i gang med det. Og det er litt prøvespillere som kan komme. Men vi trener tirsdag, torsdag og en gang i løpet av helgen med fysikk, hvor de trener, hvor de kjører løping. Intervaller og styrke som den har, er jo oppe i 5 treninger i uka fortsatt. Ja, så den holder seg i gang. Den holder godt i gang siden sånn. Ja. Og i desember, når vi tar helt fri fra fellestrening, så er det jo meningen, og også en sult i laget til å trene, sånn at de har et program de følger, og så kjører man på så hardt som man greier sånn fysisk. Ja. Dette er jo hovedsakelig et portrettintervju. Vi skal snakke mye om deg i dag, Kjell-Sverre. Så jeg er helt sikker på at det er mange fans som har noen spørsmål de lurer på. Men la oss begynne ganske basic. Vi drar tilbake til tidlig 90-tallet. Når var det du begynte å tenke på å bli trener? Altså hvis vi går helt tilbake i tid, så er det første minnet jeg har om det da. Det er faktisk to korte ting. Jeg husker at gutta i blokka, jeg bodde i Kalbakken var en 21. Så var vi 5 gutter i blokka, og jeg kan si spillende trener på blokklaget, vil jeg si. Så det var veldig morsomt. Og så husker jeg at vi trente jentene, jeg flyttet til Vestby et par år, sammen med familien, og da husker jeg vi trente jentelaget som skulle møte motstanderklassens jentelag. Og da var jeg trener for dem. Okay. Og så har det vært at jeg ofte har vært kaptein kanskje på lagene som jeg har spilt i. Også da jeg var på Skjær juniorlaget. Ja, for det mange kanskje ikke vet er at du har vunnet Nordic Cup. Ja, som juniorspiller. Stemmer det, Skjær. Ja. Men du Vi tapte finalen. Tapte finalen, ja. 1-0 mot Lillestrøm. Ja, men jeg skjøt på innsida av stanga og ute. Ja, bittert. Men sånn trenermessig, sånn første treneroppgaven, så var det først et pikelag på Romsås, og så for herrelaget, så var det herrelaget i Romsås, og det var det jeg studerte på idrettshøyskolen, og i stedet for å ta en deltidsjobb, som man ofte må gjøre i studietida, så fant jeg ut at det var muligheter til å trene Romsås, sitt avlag, hvor jeg bodde på den tiden. Og jeg fikk med meg en kompis fra idrettshøyskolen, så vi ble spillende trenere der oppe. Ja, og da var du ikke rett og gammel? Nei, det var ikke det. Jeg fikk ikke spilt så mye, for jeg hadde fortsatt litt trøbbel med kne, men han spilte en del, og så da begynte trenerkarrieren, og da merket jeg at dette var noe jeg likte veldig godt. Og når var det du havnet i Skeid? Jeg kom jo til Skeid, Skeid rykket opp med Bjarne Rønning fra første divisjon i 95-sesongen. Og så ble jeg hentet fra Grorud, som da vi hadde gjort en bra sesong med Grorud, og ble hentet inn av Terje Martinsen og Håkon Dimassen egentlig, etter litt intervju her, og fikk tilbud om jobben om å være assistent for Bjarne da i Tippeligaen i 96-sesongen. Ja, for det er vel ingen tvil om at det er Skeid gutt du er. Ja, altså jeg spilte jo i Skeid som junior, selv om jeg vokste opp i Grorud. Men faren min var veldig skjærpatriot, og på hytta vår så bodde både Laurens-brødren og Trygve Borne der ute, så vi var en skjærfamilie som så på skjærkamper, og skjær var på en måte laget vårt i Norge da. Da har du fått inn da. Ja. Du vant junior-NM når du var juniortrener, både 98 og 99, med et par velkjente herremenn på de lagene der. Ja. Noen spesielle spillere du husker fra de årgangene der? Ja, altså både spillere som har slått igjennom, og kanskje ikke slått igjennom også. Du har Tom-Erik Breivik som har slått igjennom, som puttet de to første mot Viking bort i finalen. Og som jo var litt sånn ubeskrevet blant annet. Tom-Erik kom fra Steigen og spilte på andre juniorlag her i første delen av juniorperioden sin, og ble bare bedre og bedre, og til slutt så var han en av våre beste spillere.
Så har du Stian Kristoffersen, Yngve Sandøy og Jørgen Isene, som var tre vestlige gutter som dominerte midtbanen vår, og som har vært veldig viktige for Skeid også sånn i ettertid. Men, og det er spillere som har satt preg på de laga, og som man tenker på når man ser tilbake. Men så har du også selvfølgelig Daniel Bråten, som man ikke kan komme utenom når man snakker om Skeid og unge talenter. Men Daniel hadde ikke så stor påvirkning på seieren i NM som det man kan si at for eksempel Yngve, Jørgen og Stian hadde, for eksempel. I 1999, da vant du junior NM, som sagt. Du ble også kåret i året som trener i året. Ja. Cupfinalseminaret, stemmer det? Ja, det stemmer. Og det var jo det er alltid morsomt å få en utmerkelse. Sånn. Det er ikke så mange utmerkelser man får som trener. Og det er jo hyggelig det, og det kommer jo av at vi hadde gjort det bra med Skeid, ikke bare lagmessig, men fått opp også unge spillere fra egen klubb, og spillere kanskje i større grad enn mange andre, som ikke var landslagsspillere, men som ble det, og som ble gode, og som gjorde oss bedre som lag, og som kom fram og fikk karriere selv også. Ja. Og veien derfra så kom du på A-laget hvert som hovedtrener. Når var det du begynte å bli involvert med A-laget sånn skikkelig? Altså, da jeg ble assistent under Bjarne i 96, så var jeg jo kun for A-laget. Og så begynte jo tanken min med under Bjarne, og etter hvert som jeg ble kjent med klubben, så merket jeg at i Skeid så er det jo som det alltid har vært. Det er masse unge, gode spillere. Men det er jo ikke noe opplegg på hvordan spillerne trener. Det er bare helt random ut fra hvilken trener som trente de ulike lagene. Og jeg tenkte som så at hvis vi bygger en modell for hvor mye man skal trene, hvordan man skal trene, en pedagogisk plattform i forhold til hvordan man skal coache spillerne, så kommer vi til å produsere mye flere spillere. Så da så fikk jo Bjarne sparken og Bengt Eriksen kom inn. Jeg fullførte sesongen med Bengt, men da hadde jeg lyst til å ha mitt eget prosjekt i Skeid. Jeg hadde ikke lyst til å være assistent lenger. Og den stafettpinnen gikk videre til Roy Kvernemo, som da tok over assistentrollen til Bengt, mens jeg tok over juniorlaget. Og ville skape spillerutviklingsmodellen til Skeid, som jeg også skrev den D-kursoppgaven min om. Og så starta vel egentlig talentfabrikken på en måte da, ved at vi for første gang i Skeids historie trente bevisst juniorlaget, guttelaget og nedover. Ronny Holmedal ble hentet inn, Øyvind Eide etter hvert. Sånn at vi hentet inn noen idrettshøyskolegutter, som vi gjør nå fortsatt også, som var veldig ivrige, som var dyktige, men som også unnla seg en profil i forhold til hvordan man skulle trene. Viktig. Med deg som hovedtrener i 2002, det er en sesong Arne vi supporter helst vil glemme. Men vi husker jo veldig godt den siste kampen mot Raufoss. Ja. Husker du den kampen? Veldig godt da. Ja, det var helt... ofte så sier man at ting er sinnssykt, men det var sinnssykt. Hva husker du best av den kampen? Nei, jeg husker best at Stangnes redde på streken, og sekunder etterpå dunker ballen inn i kassa i motsatt ende, og vi overlever. Men jeg, i treningsapparatet så lever jo fortsatt av at jeg har fått æren for å ha fått lagt til tid. I og med at jeg skjelte linjemannen så sinnssykt da Stein Stian Treting og Tweedy var alene med keeperen. Ja. At det ble lagt i tid på grunn av det, og at det var de sekundene vi skåret den på. Ja, ja. Så, men den kampen er, det er et minne for livet som er kjært. Mm. Og så kommer sesongen etter, 2003, og da var det jo mange gode minner å ta med seg, for da hadde vi jo hadde et ganske godt run i NM. Mm. Er det noen enkeltkamper vi kommer til semifinalen? Mm. Er det noen enkeltkamper i den NM-historien der som du har lyst til å trekke fram? Ja, det er vel først og fremst tre kamper. Fire kamper da. For det første, Kvikk Halden hjemme på Bjørsen kunstgress. Så holder vi på å rykke ut. Og fredagen har de skåler i det 119. minutter. Og der er vi på full fart ut av køppen mot Kvikk Halden, som den gang var et meget godt andersjonslag. Hvor Simen Rønne Johansen spilte, for eksempel. Men så får vi kampen bort mot Molde, hvor vi trener på Muslund dagen før, og trener på noen dødballer, for det var ikke mulig å trene noe annet sted der. For det var høl over alt, men vi trener på dødballer. Og Bråten har et superreit, skaffer oss et frispark på dørlinja der, og vi slår inn en dødball som vi øvde på dagen før, og nopper stangeren inn. Men måten vi spilte mot Molde borte, det var det som åpna mulighetene for hvordan vi tenkte.
hvordan vi skulle spille fotball, for det var ikke sånn at Molde kjørte oss. Det var vi som kjørte Molde, det var vi som hadde ballen, og vi som tørte å spille. Og i neste runde så trekker vi, eller så blir det satt opp med Sogndal. Ja. Og på den tiden var jo Sogndal et lag i toppen av norsk fotball. Men så kom det til Valsøka. Ja, de gjør det, og vi spiller en fantastisk kamp. Vi hadde jo litt sånn mot at vi skal ut og rundspille en eller annen motstander. Det var utgangspunktet vårt. Vi skulle ha ballen, vi skulle dominere kampen. Og det gjør vi mot dem. De ligger på andre plass i tippeligaen. Men vi har Fredheim og Bråten som er fantastiske da. Og Stian Tveiting og Ingvar Ånensen som har veldig god kjemi inne på midten. Så vi spiller en utrolig fin kamp, og jeg vet at Håvard Flo i pausen er helt fortvilet, og de lurer på, ja, skal vi presse Skjær høyt? Ja, de bare spiller oss rett, da, da bare går de rett igjennom. Ja, da må vi legge oss tilbake. Ja, vi får aldri tak i ballen. Ja, hva skal vi gjøre? Det er jo morsomt når man opplever sånne type kamper. Men allikevel, det blir jo uavgjort i kampen, fordi de tar ledelsen. Vi utligner Guslov, og så skårer vi på en avgjørende straffe med Erik Noppi igjen. Den løseste straffa som har blitt slått på Bolstreka, men han rullet han i hvert fall i mål. Og avsluttet med bukke. Han bukket foran målet han skårte. Det gjorde han. Og så blir det kvartfinale. Ja. Vålinga. På Ullevål. Ja. Og alle vet jo resultatet på den kampen. Ja, og det var jo selvfølgelig... For oss så var det viktig å komme langt i cupen da. For da begynte vi å skjønne at ok, vi kan faktisk gå hele veien. Når vi får Vålinga, så var vi ikke så veldig misfornøyd med det egentlig, selv om Vålinga hadde et godt lag. Jeg var jo så Vålinga under da Kjetil Rekdal sin første periode der, og sa, når jeg kom tilbake til gutta og vi gikk gjennom Vålinga, så sa jeg det at vi møter et godt lag som jobber veldig hardt, men det er helt umulig å si hva de egentlig kommer med. For det første så bytter de ganske mye på laget, henne de bytter på formasjoner, men de har ikke noen spesiell fast struktur på hvordan de spiller. Men det vi må se opp for er kombinasjoner mellom enkeltspillere. Og det som var viktig for oss var igjen å gå ut og prøve å dominere matchen. Vi greier ikke det i noe særlig grad mot Vålinga, vi blir trygt tilbake og har en fantastisk harung i mål. Men vi har kontringskraft, og det vet vi. Vi har individuelle ferdigheter i laget som gjør at vi vet at vi kan score mål. Og så har man det sangdomshuset løpet i Bråten når han løper gjennom Rekdal. Og jeg fortsatt mener at det ikke er frispark på noen av duellene. Ikke sant. Ja. Du må avkrefte en myte her nå. Ja. For jeg husker som supporter så var jeg på tribunen seriekampen før. Det var mot Mandalskameratene på Åsløka. Jeg vet at Kjetil Rekdal var på den kampen. Jeg vet også at Anders Jakobsen ble satt opp som spiss i den kampen. Og myten går på det. Satte du opp det alternativet bevisst for å lure Kjetil Rekdal? Nei, det gjorde vi ikke. Nei. Det gjorde vi ikke. Det har vi egentlig aldri gjort. Vi har aldri spilt én kamp for å lure motstanderen i neste. Nei. Det har vi ikke gjort. Vi har ikke hatt noe... Jeg vet ikke om det er noe etablert taktikk i fotballverden, ja, men vi har i hvert fall ikke... Jeg husker at Anders Jakobsen drøp rundt og smilte hele den kampen. Riktig, men det som var at du vet at Anders var jo tidligere spiss i Asker, og spilte den første delen sin av karrieren, også i Vålinga, som spiss. Nå ble han jo ikke nok vesentlig bedre som stopper etter hvert, men han hadde sin verdi i den kampen for oss, fordi han måtte ta av for at vi skulle slå litt langballer. Ja. Og så slår vi Vålinga. Og så er vi jo, kan vi si, maks uheldig i trekningen av semifinalen når vi da får Rosenborg på Lerkendal. Ja. Hva tenker du da når vi får Rosenborg på Lerkendal? Ja, da tenker jeg at dette her blir veldig vanskelig. Men samtidig så har vi fortsatt da troa på lag. Men du vet at Rosenborg det året tar jo det dobbelt under Åge Hareide. Og har et veldig godt lag, men vi har Daniel Bråten. Vi har Moa som da har begynt å komme, og vi har Fredheim Holm. Mm. Som var S-ene våre, og et veldig solidt godt lag utover det. Det som er synd, det som setter mest støkk i oss, det er ikke at Rosenborg blir som motstander, men det er at Daniel Bråten brekker tåa. Og vi vet at det beste kortet, den store sjansen vår til å slå Rosenborg, den ligger i at Bråten tar den ballen, reiter oppover, sender den inn foran mål, og at Moa eller Fredheim putter den i gang. Og det gjør oss jo vesentlig sterkere. Jeg snakket med Bråten om det nå for 14 dager siden, og vi mimlet litt om kampen og tåa hans og sånne ting. Og hvor Petter og jeg er på oppvarmingen, og jeg sier til Petter at fy faen, se på Bråten, han kan ikke slå i ballen igjen. Skal vi spille med den, eller? Ja, Kjell, vi må bare spille med den. Det kan jo hende han finner på et eller annet. Og Bråten sier at den bedøvelsen jeg fikk i tåa, den begynte jo å virke langt ut i andre gang. Ja.
Så man skulle jo satt den et par timer før, så kanskje vi hadde gjort enda bedre. Ja. Men det klart, vi kommer fra det med et hederlig 2-1-tapp. Og igjen så det jo Erik Knappi som skårer. Ja, men det skal også sies da at akkurat den dagen så har Rosenborg litt skader i laget. Og de får også en skade i kampen. Jeg tror de må sette Ørjan Berg ned som midtstopper. Sånn at akkurat den dagen så hadde det vært mulig å slå dem. For jeg tror ikke de stilte noe særlig mer svekket mannskap nesten det året enn de etter hvert gjorde i den kampen. Men de tok ledelsen. Vi hadde mistet vårt store S egentlig. Han var jo ute på dem, men kunne ikke spille som han skulle. Og det vippet kampen i deres favør. For kampen var forholdsvis jevn og sjanseløs egentlig. Men vi mistet de kontringskraften som jo hadde vært helt avgjørende. Men fortsatt mange gode minner. Det er veldig minner i sesongen. Ja, ja. Så hopper vi frem et par år. 2005, da forlater du klubben. Hatt en veldig variert trenerkarriere siden noen gang. Jeg vet du har vært assistenttrener i Stabæk i Eliteserien. Det var sikkert interessant. Ja, det var det. Det var det. Hovedtrener Hønefoss har vært. Også til og med Manglerstad, som vel nå jeg mener bestemt ligger langt nede i divisjonsnivå. Ja, gikk jo konkurs. Ja. Men så var du også hovedtrener for kvinnelaget til Kolbotn. Ja. Hvordan var den opplevelsen? Ja, det var veldig annerledes enn å være hovedtrener for gutter, egentlig. Men samtidig så var det interessant en pedagogisk utfordring. Dessverre så hadde vi litt problemer på hjemmebanen som gjorde at det var ikke forenlig egentlig å være fotballtrener en periode. Så det var viktigere for meg å få orden på den delen enn å være fotballtrener. Og så litt tilfeldig egentlig da. Så når jeg da kommer tilbake, etter å ha vært borte en måneds tid fra Kolbotn-treningene gjennom en sommer, så ringer jo Scheid og hører om er det noen muligheter i kontrakten din, og hvor jeg sier at nei, det er vel for så vidt ikke det, men oppe i huet mitt så er det kjempestore muligheter, for hvis jeg kan komme tilbake til Scheid, så er det jo det jeg ønsker, men jeg må vite at jeg kan få med Petter Halvorsen. Og da betaler jo jeg 100.000 ut av egen lomme i overgangskompensasjon for å kjøpe meg ut av kontrakten med Kolbotn. Og da får det til å trene seg. Så det er sterke følelser i bildet her, åpenbart. Ja, altså for min del så er det, selv om jeg vokste opp i Grorud, så har jeg vel kjempe mange gode minner og kamerater fra Grorud-tida, men det er Scheid som fotballklubb som hjertet mitt tilhører. Det har jeg egentlig gjort siden jeg var liten. Jeg holder med to fotballer, den er røde begge to, det er United og Scheid. September 2012, altså to år siden, da tar du over Scheids A-lag. Et A-lag som kjemper for å unngå nedrykk i andre divisjon. Hvordan var det å ta over det laget der? For det første så fikk vi jo bare én trening før den første kampen som kom dagen etter. Nå vinner vi jo riktig nok den. Men det laget var veldig ubalansert, og det var veldig turbulent i klubben. Man merket at stemningen i klubben var sånn at veldig mange snakket litt negativt om hverandre. Alt var på en måte gærent, uansett hvem man snakket med. Og historiene gikk på en måte litt langt tilbake i tid. En ting var at økonomien var dårlig, en annen ting var at det sportslige sammenbruddet på en måte hadde vært det i forhold til spillerutvikling og spillerutviklingsmodell og samarbeid mellom trenere og sånne ting. Så at man følte at man kom inn i et lite vepsebol hvor det var veldig mange fronter på mange sider, og ingen av frontene var helt klare i dagens lys på en måte. Så det Petter og jeg måtte konsentrere oss om var jo å ta de poengene som skulle kreves for å unngå nedrykk, men det greide vi ikke. Petter sa jo det når jeg ringte at du ikke vet at dette er nesten mission impossible. De har tatt 8 av de 9 siste kampene. Vi må høyst sannsynlig vinne 5 av de siste 7 for å greie. Og selv om vi gjorde et godt forsøk, så etter at vi fikk uavgjort opp mot Koffa, så ble det for vanskelig, for da måtte vi egentlig vinne resten. Ja. Men hva tenkte du da? Nedrykket tredjeårsjon ble jo et faktum. Men i desember så signerer du en tredjeårsjon der, ja, med opsjon på 2,9 år. Var det en vanskelig, eller var det en litt avgjørelse? Nei, det var så lenge jeg fikk med Petter, og vi visste at Jonny og Maja hadde lyst til å være med også, for da begynte vi å bli kjent med Jonny. Så var det vi ønsket. Vi ønsket å bygge opp igjen Scheid igjen, og vi ønsket å være med å bygge opp Scheid i forhold til det som Vebjørn holdt på med på naborommet her, altså bygge opp trenere og kompetanse innen det klubben, og den samarbeidsplattformen som jeg mener Scheid må bygges på.
I forhold til hvilke verdier er en skjærspiller skal ha, at vi er en arbeiderklubb og at vi skal ta vare på talentene våre og trykke dem fremover i systemet. Så at de spillerne som da var med på nedrykket, det nesten ingen av de som er igjen. Stian Nicodemus som ble igjen, Joa ble igjen, også sørget for at Bruno og Nasser ble igjen også, som var de to unge. Men utover det så var det jo egentlig spillere som var etablerte andre divisjonsspillere, men som dro av gårde. Og de hadde tjent brukbart med penger her. Vårt konsept var at de ikke skulle tjene, at sånne typer spillere ikke skulle tjene penger i det hele tatt. Da var ikke vi så interessante lenger, og tredivisjonen var ikke interessant. Men vi ville satse på at vi skulle bygge opp et ungt skjærlag, så nedover i rekkene, fant Jens, fant Hassan etter hvert. Sånn at vi fant mange spillere. Vi satset på Ida, vi hadde jo tre gode keepere, Åmenås og han som sto egentlig nede i sesongen. Trønderen, husker ikke navnet på meg akkurat nå? Nei, han sto det selv. Ja, men i hvert fall så kunne vi ha satset på begge de to, men de skulle ha penger. Og de var eldre enn Ida, og vi følte at utviklingspotensialet til Ida var større enn de to andre sett. Og da satsa vi på Ida, og i ettertid så kan man jo si at det er riktig, for ingen av de står på den nivåen som Ida gjør nå. Og det var på en måte formelen, at vi skulle satse på egne og ha noen etablerte, og det er fortsatt formelen. Ja. Og så går man jo inn i sesongen 2013 i tredje divisjon. Det blir jo på en måte å begynne fra scratch, ja. Og du starter jo da sesongen med store forandringer i mannskapet kontra sesongen før. Var det vanskelig å finne spillere som ville spille for seg i tredje divisjon? Ja, vi jobbet jo hele vinteren, altså da vi begynte her ute i november, så hadde vi bare 3-4 spillere, og så slang det på juniorspillere vi ikke visste hvem var, og så prøvde det seg alt mulig greier. Så den troppen som vi hadde når vi begynte i januar og spilte utover, da vi tappte for flisa, vi greide akkurat 0-0 borte mot Lomdalen. Vi hadde ikke noe stort lag, men vi så samtidig at noen av de spillere her, de kan bli ordentlig gode. Men vi må bruke tid på å etablere en treningskultur, på å finne de rette spillerne. Vi hentet Martin Vete og Stian Kristoffersen tilbake. Vi beholdt Johan, beholdt Stian Nicodemusen, etablerte fine typer som var de rette lederne i en gruppe, og så måtte vi lete litt med romplikt rundt omkring. Og det brukte vi tid på, og vi hadde som målsetting, Petter og jeg, at vi må satse på at vi ikke er for langt bak til sommeren, for at til høsten så kommer vi til å være bedre enn de andre lagene, fordi våre spillere og vårt lag trener mer enn de andre lagene, og høyst sannsynlig så har vi litt større talenter også. Ja. For du vet at Jens og Nasser og de her, ikke Nasser da, for han går ikke på sånn type skole, men Jens og Bruno og Hassan og de trener jo 3-4 ganger på skolen, i hvert fall gjorde det da, på videregående. Pluss at vi trente en gang mer som lag enn de andre ukesyklusene til topplaget rundt oss. Som i snitt gjorde at vi trente nesten 50% mer enn hva de andre lagene gjorde. Og vi hadde yngre spillere som kanskje var mer talentfulle. Så at vi hadde et håp om at det skulle slå ut for oss. At de unge spillere skulle ta så store steg, at vi på høsten ville være bedre enn oss da. Ja. For frem til sommeren så virket det jo som det var veldig varierende laguttak. Mm. Det virket som du eksperimenterte litt grann for å prøve å finne den gode løsningen. Mm. Og når det da kommer til sommeren så ligger vi bak både Oppsal og Sprintjever. Ja. Og Oslo City. Ja. Men så etter sommeren så ble vi vitne til 13 strake serieserier. Mm. Opprykk. Ja. Ganske suverent. Ja, men det var helt rett. Vi leita. For det første vi leita. Altså vi er en 4-2 utgangspunkt. Men vi fant ikke helt konstellasjonen. Og vi fant ikke helt de rette spillertypene til å fungere sammen. Så vi prøvde 4-3-3, vi var innom 4-4-2, vi var innom skjev, altså vi hadde forskjellige varianter, men vi traff ikke. Men så begynte det å forme seg når vi spilte med Don, altså Stian Kristoffersen, og han fikk en inngående kantrolle i midtbanen der, og Stian Nicodemusen en litt nedropp av spissrolle. Så fikk vi en veldig fin konstellasjon hvor Jens og Bruno og Stian og Nico spilte seg mellom, så hadde vi bredde på høyre side. Og da fikk vi den lette rytmen i det offensive spillet. For defensivt så hadde vi vært ganske solide hele tiden, uten å måtte Oppsal borte hvor vi ble rundspilt. Men frem til det så hadde vi hatt et defensivt fokus, tett igjen. Sørg for at vi ikke ramler for langt bak de andre lagene. For per nå så er vi ikke et lag som spiller ut motstanderen, men kanskje vi kan bli det gjennom trening og utvikling. Ja. Og at vi treffer på uttaket. Og det var akkurat det som skjedde. Mm-hmm.
Og det ble opprykk, og i neste siste seriekamp så setter jo også A-laget ny skåringsrekord. Ja. 17-0 ja. Mot Bøle borte. Ja. Hva tenker du om den kampen? Ja, det synes jeg nesten bare er trist, egentlig. For at tredje divisjon er fortsatt en bra liga. Og jeg blir nesten lei meg også nå, når Medkila taper 15-0 i en divisjon over. Ja, i divisjon over. Altså, jeg synes det synd at Bøle som klubb opplever at alle spillerne stikker. Og ikke kan by opp til mer enn det. Så det, skåringsrekorden er selvfølgelig hyggelig, men det blir på en måte nesten bare sånn vondt, egentlig, akkurat det der. Ok, hvis du skal ta med deg tre ting fra den opprykkssesongen som du føler var viktig for seg som klubb, hva skal være de tre tingene? Det er at vi har bygd en treningsmiljø, hvor man er interessert i å være i skjær, og utvikle seg i skjær, og å trene mye. Det er på en måte tre ting da, men i en og samme greie. Og så er det viktig at vi begynner å få en gruppe nå som sosialt sett er sterke, som har vært sammen litt over tid. Og så den siste biten er at vi i trenerapparatet og lederne har det utrolig morsomt. God stemning, altså. Ja, det er veldig god stemning, og vi synes det er gøy å holde på sammen. Og elsker å være i Skeid, og har en drøm om at Skeid skal spille i første divisjon, og vel så det. Ja. Ja. Men så er det jo da comeback i andre divisjon denne sesongen her. Og så de første seks seriekampene ender jo med fem tap og en seier. Hva var det som skjedde da, de seks kampene? Ja, altså vi må gå tilbake til vinteren. Vi ser at gjennom vinteren så har vi ganske gode resultater og spiller ganske bra fotball. Særlig kontringsfotballen vår er god. Og så har man, i alle de lagene som jeg har trent, så har det alltid vært en periode i oppkjøringen. På tre uker, kanskje en måned, hvor noen blir skadet og mange blir syke og skadet samtidig. Den perioden kom nesten rett før seriestart. Som ofte så har det kommet rundt februar-mars. Nå kom den rett før seriestart, hvor mange spillere var ute. Og da måtte vi stille. Vi fant ikke helt lagoppstillingen. Vi manglet S-ene våre i front litt. Vi hadde noen som var på vei tilbake, men som ikke var helt i form enda. Og vi møtte de beste lagene i serien. Med Koffa, Kjelsås, Follo, som i utgangspunktet var bedre enn oss, kanskje også når vi stilte makslag, men vi hadde ikke makslag heller. Nei. Og det går utover treningskvaliteten over en tid, altså hvis du kan greie med at spillerne er borte, en del av dem har gjort 14 dager, kanskje 3 uker, men når du får en måned tid ute, og det er seriekamper samtidig, så er det mye vanskeligere å få dem på beina igjen, for da begynner rekkeutkampene, vi skulle jo vinne de også, vi skulle henge med i andre divisjon, og vi møter veldig god motstand, så vi får ikke trent sånn vi, med den kvaliteten vi skal. Og vi har ikke det spillerommet med tanke på å velge spillere og jonglere med spillere og ha gode bytter og den biten der, som vi trengte for å brekke de kampene der over i vår favor. Ja. Men så, rett etterpå, så er det jo 7 seriekamp på rad hvor Skeid vinner 6, ja. På bare en øvert. Ja. Hva var hovedårsaken til den gode rekken? Altså, for det første så har vi troa, vi fikk ikke panikk i den perioden hvor vi tapte 5 og vant 1. Vi visste at vi hadde et bra lag. Det var kjempeviktig for oss å få gutta på beina, og at de holdt seg på beina, så vi ikke brukte dem for tidlig, og at de var i form når de begynte å komme tilbake. Sånn at når de først kom tilbake, så for det første kom flere på tilbake samtidig. For andre så var de i form, for de hadde fått trent ordentlig, og da hadde vi et godt lag. Serieoppsettet var litt enklere kamper, men det er klart at det var veldig viktig for oss å slå Lørenskog borte. Vi taper for Mo her hjemme, og da er vi egentlig på gang, men vi taper ut av en sånn helt bizarre kamp, rett og slett. Ja. Men vi taper, og det kan man plutselig gjøre i en sånn periode. Så matchen borte mot Lørenskog, der var vi utrolig skjerpa. I forhold til vi skulle absolutt ikke slippe inn noen goaler. Vi skulle kjøre på og jobbe og forsvare det målet vårt, sånn at vi garantert stakk hjem med noe. Og så har vi Jonny, som løper fra det som er oppe på Lørenskog, og som spiller en veldig god kamp sammen med Ilias i front. Og laget jobber steinhardt, og vi får maks uttelling, egentlig. Det var virkelig gjennombrudskampen til Jonny Brunson. Ja, det var det. Og det var egentlig en helt jevn fotballkamp, hvor Lørenskog egentlig hadde vært ganske gode frem til det, og forventet å slå oss. Men etter det så kjente vi at, oi, nå er vi på gang. Og da hadde vi plutselig alle spillerne på trening. Vi hadde en seier i beltet.
Det var konkurranse om plassene, vi kunne begynne å velge. Og da visste vi at vi hadde godt lag. Og så balla det litt på seg den rette, riktige retningen. Ja, ikke sant? Ja. Du sier jo at du følte at motstanderne var lettere på det tidspunktet, men vi slår jo blant annet Moss borte. Klart en kamp som Moss-supporterne nok karakteriserer som ran på Høylys dag, men vi slår dem. Ja da, vi gjør det. Men det klart at når du kommer inn i en god periode, da, altså når du inn i en dårlig periode, så blir det som Murphy's Law. Når en ting går til helvete, så går alt til helvete. Men når du kommer i en god periode, så kan du nesten gjøre hva som helst. Så i den perioden der, så kunne vi slå hvem som helst. Vi følte at når vi møter Eidsvoll-turen borte, så er vi misfornøyde med at vi ikke slår dem. Misfornøyde med prestasjonen vår, og er heldige som ikke taper, men også misfornøyde med at vi ikke vi slår dem. Og vi, når vi går ut mot Moss, så har vi en plan. Vi spiller faktisk 5-3-2 i den matchen. Etter at vi kampen før mot Drøbaforan spilte et veldig lett teknisk lag, som feide de av banen, så spilte vi et veldig tungt fysisk lag og et kontringslag mot Moss for å ta opp for den fysikken som det laget hadde. Og det slo ut i full blomst fordi vi var gode i boksen. Vi visste at det kom innlegg, vi mistet mot Bærske lange baller. Så selv om de trykket på, så skaper de ikke sånn kjempemange klare sjanser. Og vi har litt ekstra kvalitet, som vi har ofte hatt i skjærlaget, hvor Bruno er noe av den kvaliteten vi har nå, som da dunker ballen i mål fra lang avstand, og det er sånn du trenger i sånne type kamper. Altså, du uttalte jo før sesongen, en ganske håret mål med topp 6, det følte du var målsetningen, og vi ender jo da på en 7. plass. Hva er dine tanker om den plassen? Er du fornøyd med 7. plassen? Ja, det er vi egentlig. Vi, når vi sier topp 6, så vil jeg heller si at vi vil bli blant de 6 beste, for topp 6 er vel ikke noe uttrykk, det er topp 4 eller topp 3, men i hvert fall de 6 beste. og det kunne vi sikkert ha blitt også, men vi har en helhetstank i Skeid som vi ønsker å så inn til spillerne, og som vi ønsker å bevare selv, at vi har ansvar for mer enn oss selv, vi har ansvar for mer enn bare laget vårt. Ukesyklusen vår ble utover høsten ganske preget av at det var veldig viktig for oss å vinne fjerdedivisjonskampene. De gikk på en tirsdag. I tillegg bidro vi litt på Integrett, så vi sørger for at vi holder oss der. Helt på slutten av året så må vi også bidra på Junior 2, sånn at vi sørger for at Junior 2-laget holder seg oppe i den divisjonen, sånn at G18-laget i sesongen som nå kommer, har den rette spillarenaen. Det gjør at vi som et A-lag kanskje ikke forbereder oss så godt samlet som et vanlig normalt A-lag ville ha gjort. Det gjør kanskje vet aldri årsaken til ting, men kanskje at en sjetteplass klipper, kanskje en femteplass klipper, men som totalt sett i etterkant, så har vi tredje divisjon, som er en viktig utviklingsarena. Vi har fortsatt Integrett. Vi har G18-laget der de skal være, og vi er fortsatt et annet divisjonslag, men det koster oss kanskje en tabellplassering. Ja. Vi stilte jo til andre divisjonslaget med et ganske ondt lag. Hvilke spillere, hvis du skal nevne navn, følte du tok ekstra steg i utviklingen denne sesongen? Jeg tror de fleste er enige med meg at Jens Rongved har tatt enda et gigantisk steg. Og så er det utrolig morsomt at Adrian etter en omskolering fra spiss til midtstopper har blitt en meget god midtstopper. Og blitt en helt annen spiller i forhold til verdi for oss nå enn han var når han sleit litt med å komme med på laget som spiss. Sånn at de to er de som har tatt de største stegene, og i tillegg så har jo Hassan satt Stian Kristoffersen, som er vår assist-konge de siste årene, under hardt press, sånn at Hassan flytta litt på Don i noen kamper på slutten, fordi Hassan var så god at det gikk ikke an å ha på benken i noen. Og i tillegg til alt dette her, så henter du da en spiller fra 4. divisjon, som ender opp som toppskåreren vår, i Andersson. Hvordan havnet Jonny Budesson i Skeid? Det er jo litt tilfelligheter, men det er litt sånn som vi nevnte om talenter rundt omkring. Vi får kanskje ikke tak i de talentene i Oslo da, som er heitest, for de vil ofte Vålerenga og de store klubbene ha. Men vi er ganske flinke til å se etter spillere som er atleter. Og da Jonny ringte meg, så hørte jeg at han var en fin fyr. Jeg sjekket CV'en hans i forhold til antall mål. Vi ba han på trening her, han spilte en treningskamp, og Petter og jeg sa til å se på det steget der. Det går han å gjøre et eller annet ut av. Han var veldig uferdig, vi tenkte at han kan bli en frisk innbytter,
Men han utviklet seg i rekordfart i forhold til avslutningsferdigheter. Fantastisk fin type, som har bidratt veldig bra sosialt i gruppa vår, og som har den rette sulten, men det steget hans, det ikke opp å kjøpe på nærbutikken. Nei, ikke sant. Så det å se etter spillere som har fysiske kvaliteter, som er atletiske, det har Skjær vært god til under Petter og Jan og meg. Og det er vi alltid på jakt etter. Fordi vi vet at har man det, og greier å treffe med dem utviklingsmessig, så blir de bedre enn de som kanskje er presumptivt bedre akkurat der også. Mm. Men nå må vi snakke litt om fremtiden her. La oss begynne litt fokus på neste sesong. Det er ikke veldig lenge til å oppsette neste års andre som kommer. Har du en ønskeavdeling eller ønskelag? Jeg håper det kommer i avdeling med lyd. Ja. Nei, jeg har ikke noen ønskeavdeling. Altså man kan si at det er gunstig hvis vi slipper å reise hver eneste helg. Eller andre her da. Det er gunstig, men jeg tenker ikke så mye på det. Man møter de lagene man møter. Og andre divisjonsavdelingene, de er sånn noenlunde hjem. Man tror alltid at den avdelingen man selv er i er den hardeste. men sånn jevnt over så tror jeg de er ganske jevne, egentlig. Lynskjær, ja, det synes jeg høres fint. Ja. For noen av oss supportere så er det også et annet lag, og det er jo naboen vår oppe i Høgge her, som jeg tror vi begynner å bli lei av å ta et mont. Men Kjelsås har tatt store steg, altså. Ja, du vet at Kjelsås, for det første så har de har en bra trener. De har stabilisert seg som et godt andrevisjonslag, men litt av årsaken også, de blir sikkert hissige på oss der oppe når jeg sier det, men det er sånn det skal være. Det er jo at de produserer spillere som blir i klubben, fordi de ikke er bedre enn å spille topp andrevisjon. Mens i Skjær så mister vi spillere fordi vi produserer spillere som er bedre enn å spille andre divisjon, og som andre klubber henter. Du kan telle på en hånd hvilke spillere som har gått fra juniorlaget til Kjelsås, opp i A-laget til Kjelsås og til tippeligaen, eller bedre. Mens du greier ikke å telle på to hender, hvor mange som har gjort det herfra. Og det gjør at vi blir mer sårbare for å miste spillere enn hva de gjør, og det gjør også at vi kanskje må innfinne oss med i en periode og ikke ha et så godt A-lag som de har. Men den dagen vi greier å ha en økonomi og stabilisere oss der sånn at vi beholder spillerne i litt lengre grad enn hva vi gjør nå, så er vi der vi skal være. Og så er det, hvis det er ett lag som elsker å slå Skeid, så er det jo Kjelsås. Sånn er det jo alltid på lillebror. Og en lillebror ønsker alltid å slå storebror, og selv når man har slått storebror noen ganger, så er man fortsatt lillebror. Så de har et godt lag, og de kommer høyst sannsynlig til å beholde de fleste spillerne sine i år også. Da blir de gode neste år, kanskje mister han midtstopperen sin, Sigurd Rostedt, men utover det så tipper jeg at de har nesten samme laget. Forsterker kanskje litt grann, og da er de med godt andre som slår. Men klart, nå skal ikke dette handle for oss så mye om Kjelsås. Nei, det er rivalisering som er sunn for oss, tror jeg. Det er viktig med rivalisering. Ja, det er det. La oss snakke litt om disse talentfulle ungguttene våre. Vi har jo en del talentfulle spillere som virkelig har tatt store steg nå de siste årene. Hva tenker du om fremtid for disse nå? Vil det være aktuelt for Skeid å selge hvis det kommer et bud? Ja, men det vil det alltid være. Det er viktig for oss at vi gjør det, for det signaliserer at vi er det vi skal være. Vi skal være en talentfabrikk. Nå har vi hatt, vi er den eneste klubben i Norge som har ordet talentfabrikk festet til seg. Så har det ordet kanskje vært litt hurt i noen år tilbake, at vi ikke har blitt satset på talentene som man skal. Nå gjør vi det igjen, og vi begynner å få fram spillere igjen som er interessante for andre. Så utfordringen vår blir å få spillerne til å skjønne at det lønner seg å spille seg sitt A-lag, og gå til en større klubb da i tippeligaen når de skal spille for det laget i tippeligaen, i stedet for at man leter etter å spille i andre divisjonsklubber, kanskje i Strømmen eller Mjøndalen som spiller første divisjon, eller å gå til et eller annet rekkerutlag eller et eller annet sånt nå i tippeligaen. Det er ingen historie i norsk fotball som viser at de spillere blir gode, og de som har vært i Skjær, de som har blitt gode i Skjær, og det er mange, de har spilt A-lagsfotball i Skjær og gått når de har vært motne for å spille på de store lagene. Det er veldig tidlig å spørre om dette, men vet vi allerede nå hvilke spillere fra sesongen som har som ikke fortsetter i Skjær? Ja, det er Ilias De La Fede, som takket for seg i den siste kampen, og som fikk noen ord også med seg på avslutningsfesten.
Og så jobber jeg med Stian Don Kristoffersen, eller ja. Ja. Ja, jeg vet ikke om han blir med. Der er litt familie og sånne ting på gang, så man har tid til det. Så, og det er egentlig det eneste. Ja. Hva er det du primært ser etter i jakten på nye spillere da? Jeg må sørge for at vi har våre egne på plass, det er nummer én. For vi får ikke tak i noe bedre enn det vi har utenfra i forhold til det vi har av penger. Og da måtte vi bladde dypt i lommeboka, men vi har hentet en bok fra IH som er en ung spiller. Vi ser etter noen unge spillere til. Jeg vil helst ha spillere som holder junioralder, som er gode nok til å spille andre person. For det gir oss et større bidrag og en større utvikling fremover i tid. Så ser vi litt på om det er mulig å hente tilbake gamle skeidehelter. Jeg har snakket løst med Tom-Erik Breive, han har signert for Sarpsborg. Jeg snakket med Monir Elmasrori helt løst, han har signert for Bærum. Vi er alltid interessert i de spillerne. Vi ville ha Andreas Hagen som gikk til Jerv i sommer. Vi er ikke oppe i den konkurransen enda, så vi får de gutta tilbake, men vi spør alltid om de kan avslutte hos oss og ta et steg videre. Og så har jeg en liten plan med én spiller spesielt, som jeg synes er kjempegod, og som jeg prøver å få til å komme til oss. Okay. Ja, jeg tror bare det ligger der, ikke noen navn å komme. Men altså, det er ikke noe hemmelighet at Scheid er en økonomisk vanskelig situasjon. Hvor mye preger det arbeidet ditt rundt A-laget? Så det er flere forhold der. En ting er jo å få trenerapparatet på plass, i den graden trenerapparatet skal være på plass, med tanke på hvor mye vi skal jobbe her. Det er viktig for meg at Petter Halvorsen kommer enda en gang i uka, og det vil kreve litt penger, for da man jobber litt mindre på skolen kanskje. Det hadde vært gunstig om jeg hadde hatt en større stillingsprosent i Skjær, med tanke på oppfølging av kontrakter og spillere og en del sånne ting, og også bidrag nedover i systemet, og jobbet litt mindre på Bjerke. Det er viktig for oss å få Jonny til å fortsette, få Rob til å fortsette med keeper-biten, og utvide den til å også gjelde nedover i systemet. Vi ønsker en analyseansvarlig Mikkel, vi ønsker en fysisk trener for de yngste spillerne våre, som er en viktig del av utviklingen av de yngre spillerne, sånn at det handler om økonomi alt sammen. Yeah. I tillegg, så nummer to, så er det viktig for oss å skrive proffkontrakter med de yngste spillerne våre, som er virkelig talentfulle, for det vil sikre oss et eventuelt salg da, hvis de skulle gå til en større klubb senere. Og da tenker vi penger som kan brukes igjen. Som da brukes igjen på å feste nye spillere på kontrakter. Så det er jo det som er bøygen. Og så har vi ikke vært på noen treningsleir i de årene som vi har kommet hjem. Det er egentlig en veldig stor verdi. Det har vi ikke brukt penger på. Så det er ikke noe lettere å skute og ro den skeidskuta akkurat nå i forhold til den økonomiske biten. Det som er utrolig spennende er at vi har så mange unge spillere som er sultne, som ønsker å spille her, og som kan bli kjempegode. Så er det jo greit å ha en hovedtrener med et hjerte for klubben nå, da? Ja, det er fortsatt klart til det, men jeg tror det er lettere å jobbe i Skeid for oss enn kanskje for mange andre under de forutsetningene som kanskje er hos oss, men det skal også sies, vi har gått i overskudd i år, og vi er på vei oppover, men det er ikke noe lett marked å skaffe sponsormidler i, heller ikke for seg. De fleste skjævsportere drømmer jo om at Venbakkerdag skal begynne å klatre divisjonssystemet. Ser du det realistisk at skjæv skal gjøre det etter hvert, eller er økonomien en for stor hindring for det? Ja, altså sportslig sett så har vi det som mål. Og inni garderoben vår så snakker vi om det, og hva som skal til for å bli bedre, og se hvilket nivå som er topp andre divisjon for å gå opp. Nå har vi fått en riga utover det vanlige år, men de andre lagene er mer i nærheten av Kjelsås og Famos nivå. Det er de andre opprykkslagene ligger i det nivået, og dit er det ikke så veldig langt. Men det har heller ikke vært noe lag som har rykket opp i første divisjon som er så ondt som det laget vi har. Så derfor blir bøygen vår beholde spillerne lenge nok. Hvis vi beholder de vi har nå, og sper på litt grann, både underfra og kanskje en fra toppen, så kommer det til å bli et meget godt andre divisjonslag. Og det krever ikke så veldig mye mer penger.
Det krever kanskje litt mer, sånn at spillerne blir lenge nok. Ja. Hva blir A-lagets hovedfokus nå I vinter? Du tenker sånn treninger og treningskamper. Det noen områder spillemessig man ønsker å forbedre seg mer på enn andre? Ja. Vi ønsker å dominere kampene spillemessig mer med ballen I laget. I fjor så var vi rimelig solide defensivt, I hvert fall I perioder. Ikke I starten, men etter hvert. Så det jo alltid en bærebjelke I et hvert godt lag, men vi ønsker å utvikle det korte kombinasjonsspillet vårt med raske vendinger, hvor vi greier å få doble på kant eller sette opp driblespillerne våre en mot en I gunstige posisjoner. Sånn at det å dominere kampene I større grad, det vil gjøre at vi modnes til å skulle bli et opprykkslag. For det veldig få lag som vinner en serie gjennom å forsvare seg og kontre. Det kan man vinne en cup på, man kan gå langt I en eller annen Europacup eller et eller annet sånt kan man se også. Men hvis du skal bli seriemester, så må du I de fleste tilfeller dominere kampene mer enn hva vi gjør nå. Ja. Så det blir hovedfokuset nå? Ja, det gjør vi. Ja. Men hva med deg selv? Du har... ett år igjen av den treårskontrakten sin helt til 2012, men du ønsker å bli. Ja, vi snakker med klubben om at vi ønsker å bli her I tre år til, med det apparatet som vi nevnte. Så der en diskusjon om dette. Ja. Vi nærmer oss slutten nå. Det har vært veldig fint å sitte her og prate med deg. Jeg har tre spørsmål fra supporterne, og to av dem ganske morsomme, så jeg tror bare hoppe på. Hvorfor velger flere ex-Skeid-spillere å spille for Kjelsås når kontrakten deres utgår med en annen klubb enn oss? Ja, hvem de sikter til da? Stian Pettersen og William, eller han Ersby, gikk det rett. Vi hadde jo ikke noe tilbud til Ersby, jeg tror Ersby også kanskje tenkte at konkurransen hos oss var litt hard, for jeg hadde et møte med en, og vi hadde tre spisser fra før som var vasse. Når det gjelder Pettersen, så har vel Pettersen blitt litt kjelsåskutt etter hvert. Julian Møller kan man ikke helt regne som A-lagsspiller I Skeid. Han har et par pustere, men ikke noe ordentlig, så... Det gjelder jo ikke hans også. Ja, det absolutt broren her. Vil jeg regne som kjelsåsgutt, egentlig. Ja. Sånn at jeg føler ikke at det noe en av spillere til Kjelsås, egentlig. Hvis du ser på Grorud-laget, så har dem en 5-6 mann for oss. Så det kanskje flere der. Men ser du Oslo-fotballen totalt sett, og nesten rundt omkring I landet, så det jo Skeid-spillere omtrent I alle lag som Ja. Så Kjelsås ikke noe spesielt mange flere der enn I andre klubber. Ja. Og når vi inne på det, Grorud og Lyn var jo ikke langt unna rykket ned heller. Så Oslo-fotballen I andre divisjon vel kanskje ikke helt der den bør være. Nei, altså det er mange... Det er mange jevne lag, også tror jeg det var litt tilfeldig også at de havna der de skulle. Nå hadde Lyn og Grorud jo voldsomme ambisjoner de skulle opp. Og da kan det bli litt sånn som Skeid I året de rykka ned, eller vi rykka ned. For da skulle man jo opp da også. Men man har tjener litt penger, det har litt mange som tjener litt penger. Kanskje litt ubalansert tropp, det tror jeg begge de lagene hadde. Ikke kanskje helt den rette motivasjonen når ting går skeis, og når man da har store forventninger om å kjempe I toppen, men ender I bånd, så blir det plutselig veldig, veldig vanskelig. Vi kan se det på Brann I år, under akkurat det samme eksempelet. Så at det tror jeg har litt med tilfeldighet å gjøre. Så har vi Kjelsås og Koffa, som gjorde sterke sesonger, hvor Koffa på en måte har sitt potensialiteten av andre divisjon, men ikke trener nok og satser hardt nok til å gå opp. Mens Kjelsås kanskje I år var litt uheldig med at Follo var I pulje. For Kjelsås hadde sånn poengmessig sett kanskje gått opp fra de andre puljene. Ja, det var veldig lite å gjøre med Follo I år. Ja. Det var bare et lag som slo Follo, det var vel Kjelsås. Ja, så Kjelsås har hatt en meget sterk sesong og hadde kjempeaktiviteten I hver annen av dere. Ja. Kjempeaktiviteten her, men ikke reelt sett I og med at Follo var overliggende. Ikke sant. Neste spørsmål, den litt spesiell, jeg vet ikke om du klarer å svare på den, men hvorfor det lettere å score mål på målet foran klubbhuset enn I målet som står I retning Muslund? Ja, vi føler at vi spiller hjemover denne veien. Gjør det? Ja, så det ikke noe tvil om det. Også Nasser best foran publikum og best foran I klubbhuset, og han involvert. Altså når vi gode fremover, så ofte Nasser god. Ja. Og han best denne retningen. Tilfeldigvis der hvor publikum står. Ja. Så vi ønsker jo publikums, Nasser sin publikumsbenk bort på, flyttet bort på andre siden. Ja.
Men nei, altså, vi har en følelse av at vi spiller hjemover i den retningen. Så når jeg er på Ekeberg, så føler jeg at du spiller nedover bakken noen ganger. Vi spiller hjemover denne veien. Føler at vi får et ekstra trykk på motstanderen da. Psykologisk selvfølgelig har jo ingenting å bety egentlig. Men allikevel så betyr det noe i fotball. Ja. Og jeg regner jo selvfølgelig med at i garderoben så snakkes det om den støtten dere tross alt får fra tribunen. Skeidoksen er ikke nødvendigvis mange, men det er lyd fra seg. Ja, men vi gjør det, vet du. Og gutta er jo kjempefornøyd med det. Altså, du kan reise rundt på mange andre stadioner og det er akkurat like mange folk. Men hos oss så synges det. Altså, de føler seg. Vi føler oss at vi er en fotballklubb. Vi er ikke et idrettslag som disse lagene rundt oss er. Og uansett om, om vi kanskje har litt mer penger enn oss nå, eller har noe høyere på den tabellen, så er fortsatt Skeid talentfabrikken, og vi er et fotballag. Og vi har fotballsupportere. Ja. Og det er veldig viktig for oss. Og det har dere. Fotballsupportere har dere, absolutt. Ja. Ja. Så det her, vi er så sykt ferdige. Takk for at du kunne være med oss i dag. Jeg har bare ett spørsmål igjen. Ja. Hvis du kunne velge én spiller, hvilken som helst spiller i verden til å spille for Skeid, hvem hadde du valgt da? Jeg tror jeg må velge Messi her da. Det gjør så enkelt. Ja, jeg tror det. Selv om Ronaldo kanskje akkurat nå er sneppet bedre, så talentet til Messi, og Messi bare her ute sammen med Jens og Bruno og Hassan og gutta, jeg tror det hadde vært et bra syn. Ja, så du tror Messi hadde klart å spille seg inn på det laget? Ja, han hadde fått plass. Ja, det hadde ordnet plass til. Okay. Så det er en tusen takk for at du møtte oss. Ja, takk for det.